Jeg enig med statsministeren i at utfordringen i Hellas å få balanse mellom inntekter og utgifter, og at det dreier seg både om skatt og det dreier seg om å kutte i utgifter. Men utfordringen i Norge en annen. Fremtidsutfordringen for å sikre og skape trygghet rundt velferden i vårt samfunn, det å sikre oss gjennom kunnskap og gjennom konkurransekraft. Den norske utfordringen for fremtiden å gjøre de riktige tingene i dag som gjør at konkurransekraften vår består. Og det der åpenbart LO-lederen har fått noen aha-opplevelser i sine reiser rundt omkring i landet og møtt de bedriftene som skaper jobbene i dette samfunnet. Og de bedriftene har vært klare og tydelige på en ting: formuesskatten i dag en konkurransesvekkelse for det norske samfunnet. Den bidrar til at det vanskeligere å drive, og den gjør at det svekker grunnlaget. Hvorfor vil ikke statsministeren lytte til LO-lederen? Statsminister Stoltenberg. Jeg har mange gode samtaler med LO-ledere opp gjennom tidene. Noen ganger lytter jeg, andre ganger lytter jeg ikke like godt. Og det tror jeg er en fordel for alle. Når det er sagt, så opplever jeg ikke at LO-lederen går inn for å fjerne formuesskatten. Han går inn for en diskusjon og gjennomgang. Vel, vi har hatt en gjennomgang. Vi har gjennomført justeringer. Vi kan også gjennomføre justeringer i fremtiden. Men vi går ikke inn for å fjerne en skatt på rundt 14 milliarder kroner. For det første forsvinner da mange penger vi trenger til felleskassa. Men for det andre så vil det altså være slik at det nesten 60% av de pengene vil gå til de 1% rikeste menneskene i Norge, og det er hverken særlig sosialt eller særlig ansvarlig. Når det så gjelder konkurransekraften, så er det beste målet på om vi lykkes med konkurransekraften i norsk økonomi, jo om vi skaper nye arbeidsplasser. Og det er skapt nesten 300 000 nye arbeidsplasser etter at denne regjeringen overtok. 10 ganger så mye som under den forrige regjeringen, og nesten 2/3 av de nye arbeidsplassene har kommet i næringsvirksomhet. Så vi skaper jo verdier, skaper arbeidsplasser, ikke minst i privat sektor, og mye mer nå enn tidligere. Solberg, vær så god. Statsministeren står for en kortsiktig økonomisk politikk, som skaper god politikk på kort sikt, men dårlig politikk på lang sikt. For det en ikke ser at siden 2005 så har produktivitetsutviklingen i Norge ikke vært bedre enn nabolandene våre, sånn som det tidligere har vært, men faktisk på linje eller dårligere enn nabolandene våre. Når det gjelder timelønnskostnader og konkurranseevneparametrene rundt det, så har vi altså da hatt en høyere vekst i Norge enn andre land. Og vi vet at i det lange løpet så det bare hvis vi klarer å være mer produktiv, vi også kan ta ut høyere lønninger og sikre velferden i Norge. Og da vi nødt til systematisk å gå gjennom de tingene som bidrar til bedre konkurransekraft. Og hvis det sånn at statsministeren mener at alt perfekt med formuesskatten fordi han nylig har gjennomgått den og ikke vil lytte til LO-lederen, da må jeg stille spørsmålet: mener han at det rimelig at en bedrift som har et driftsunderskudd på 4,8 millioner kroner i fjor, likevel må ta ut 18 millioner for å betale utbytteskatt for igjen å betale formuesskatten? Det det systemet statsministeren forsvarer. Det rimelig? LO-lederen mener åpenbart nei. Statsminister Stoltenberg. Jeg mener det rimelig at de som har mye, bidrar mer enn de som har lite. Jeg mener at det å fjerne en formuesskatt på rundt 14 milliarder kroner, hvor 60% av lettelsene kommer til den 1% i Norge som har mest, urimelig. Så har jeg ikke sagt at justeringer, endring, innretning på formuesskatten galt. Derfor har vi allerede gjennomført endringer i innretning på formuesskatten, og kan komme til å gjøre det også i fremtiden. Vi har for eksempel altså sørget for at 500 000 færre skattebetalere betaler formuesskatt nå enn da Høyre satt i regjering. Det ikke minst pensjonister og andre med små formuer. Det mer rettferdig, det mer sosialt, og det ansvarlig. Nye endringer i tråd med det kan godt tenkes at vi kommer til å gjøre, men å fjerne 14 milliarder i skatt som i hovedsak de rike betaler, altså hverken sosialt eller rimelig. Når det gjelder konkurransekraft, så det bare ett mål på konkurransekraft, og det hvordan norsk økonomi utvikler seg. Og når vi har vesentlig sterkere vekst i privat sektor, i private bedrifter nå, enn vi hadde under den forrige regjeringen, så det en indikasjon på at vi lykkes også ganske bra med det.